her var alldeles trivelig. Altså en sånn nydelig sted som det her, og med et sånn praktfull gjeng som står på for bygda si og velforeninga og imponert over folk hva de står på for å få til. Og så har vi jo et alldeles fantastisk publikum I dag. Flere kanskje kunne ha hatt godt av oppdag, vi kjører jo forbi her og så bare tar du en liten avstikker på noen hundre meter og så det som å være en liten sånn sørlands, gammel pippi langstrømpelandsby med det flotte dugnadsmiljøet og en kjempefin kveld, helt fantastisk. Magisk folk, det positivitet, positive arrangører. Å komme hit som artist, da blir du tatt godt vare på. Det ser hele gjengen sitter jo og koser seg, Maxer. Tipp topp, tommel opp. Terningkast 6.